Ja, da vi her da, Espen Thoresen. Ja, takk. For å se hvor hardt du slår. Ja. Du noen forventninger? Nei, altså, nei. Nei, jeg kan ikke huske jeg har slått på en sånn hele mitt liv nesten. Nei. Jeg bare setter på TV på Pippi Langstrømpe. Ja. Har du noen mål? Det jo ikke... Nei, altså, jeg burde jo slå Myra Craig da. Ja. Jeg vil bare inn her da. Det videre imellom. Ja. Da prøver vi. Det som viktig her nå da, det at du treffer midt på ballen, ja. At du slår så hardt du kan, ja. At du prøver å lade opp litt aggresjon, sånn at du liksom akkurat sånn strekker opp en fjær, og så klinker du til alt på ballen. Ja, det ikke så mye teknikk her, det bare stort på. Nei, her må vi gjøre litt teknikk, du må treffe midt på ballen. Er du klar? Ja. Espen Thoresen. Ok. Vær så god. Ja, så kommer her, skal vi se. Øy! Ja, det... 717. Fikk du vondt I hånda? Ja, litt bra. Da traff jeg, da. Du traff ganske bra. Espen Thoresen klarte å komme seg mellom Myra Craig og Ole Martin Ihle på 717. Ja, ok. Det var ikke noe pinlig, det. Ikke pinlig I det hele tatt. Den står seg. Så får vi se, da, hvor langt opp du kommer når alt kommer til alt. Om du blir en fryktet stand-up-komiker videre. For nå vet du jo hvor hardt han slår.